Nå skal vi se litt på relasjoner mellom formler. Vi kan lage formler med celler som har andre formler i seg. Og vi må også ha klart for oss forskjellen på relative og absolutte referanser. I eksempelet på side 189 så har vi en endring i etterspørsel på 6% hvert år. I år 1 så bruker vi verdien i celle B3. I år 2 så kommer økningen på 6%. Så bruker vi fjorårets etterspørsel. Og gange inn endringer. Da blir det 10.600, og det er riktig. Og da er det jo bare å kopiere formelen, sant? Nei, da blir jo feil. Her blir det jo samme svar, sant? Hvis vi trykker på D7 her nå, og her så ser vi at denne har flyttet seg. Det her en relativ absolutt referanse kommer inn. Endringen her skal være en absolutt referanse. Og måten vi får til det på er å låse den cella der. Det gjør vi ved å sette et dollartegn foran. Det gjør vi enten ved å trykke FN F4, litt usikker på hva det var på Mac, men det går an å skrive de dollartegnene manuelt også. Hvis dollartegnet står foran bokstaven, så låser du i den retningen. Foran tallet, så låser vi den veien. Bortover. Da kan vi kopiere den her på nytt. Da ser vi at det blir riktig.